Juletefest! Juletefest er verdens beste form for fest. Det er pølser, det er julegodter, det er leker og underholdning. Blir aldri for gammel for en skikkelig juletefest. Jeg gleder! Og dette er før godtefotene kommer. Hva har du å drikke her, da? Har du ikke noe alkohol? Bare brus. It's no alcohol. Det er ikke noe å henge her i barn for, liksom. Vi skal chille et annet sted, disse gutta. Herregud! Det er så sykt kjedelig. Så jævlig kjedelig med juletrefest. Nå har det blitt sånn på denne juletrefesten at det er noen gutter som synes de er for store til å være der. Og det er jo akkurat sånn det alltid er på juletrefest. Noen som synes at her er vi er for kule til å være på denne festen. Jeg har vært borte i det før, jeg. Jeg husker når sønnen til Sonja Andersen i resepsjonen på min mors kontor, og han var blitt tenåring. Da var ikke juletrefesten det samme. Fy faen, så jævlig kjedelig, ass. Hvertfall uten alko. Gutta, visste dere at sukker for barn gir en større rus enn alkohol for voksne? Det er et voldsomt rus. Det er barnas rus. En smågodtpose og en liten bamsebomse på siden der, det tilsvarer en sixpack og to i Fernet. Ja, så vil det funke på oss her, hvis vi bare hiver oss masse sukker? Kommer han på mengden, Steven. Men vi får en rus. Kommer han på mengden, sier jeg. Hvis jeg spiser hele den marsipanfatet, tilsvarer det liksom... Nå har du begynt å skjønne det. 8 halvlitre. Nå har du begynt å skjønne det. Yes. Ja, men faen, skal vi bare dundre på med sukker, eller? Nissegutt, ho! Nissegutt, ho! Nissegutt, ho! Nissegutt, ho! Ho, ho! Jeg tar første runde. 8 julebrus og 4 marsipangris. Yes! Skål, disse gutta! Kjære på! Kjøp! Ja, du kjenner det. Disse gutta! Disse gutta! Disse gutta! Disse gutta! Ho, ho, ho! Det har blitt litt sånn gutte- og jentegjengete. Men dere, vær forsiktig da! Og guttene driver og tøffer seg. Jeg vet ikke helt om det er for hverandre eller for jentene. Men det er hyggelig å se at Steven har funnet seg godt rett her da. Det er ballesisten! Det er ballesisten! Det er ballesisten! Mine nissekoner og nissefedre, er dere klare? Ja! Her er han, den fantastiske Davido! Da kjører vi litt abrakadabra her. Og litt hokus pokus! Ja! Og litt simsalabim! Steven! Litt slakthaug, er det ikke det? Snill da. Ja, vi stryker litt på det. Stivt som en stokk! Det er bare juks. Det er for å kjøpe på lekebutikker overalt over hele Norge. Og se nå. Kortet forsvinner. Hopp! Oi, oi! Der kom du tilbake igjen! Det er fordi du har den bak hånda di, så jeg så jo det. Jeg synes det er drit barnslig med tryllekunstner og dokker og sånne ting. Jeg sier ikke det bare fordi jeg er 49 år. Jeg syntes akkurat det samme da jeg var liten. Du går på søndagsskolen og folkeskolen. Ja. Og hva liker du best av søndagsskolen? Vi ser at du beveger leppene dine. Kan ikke du bare slappe litt? Tror du vi er stokkdomme, eller vi skjønner jo at... vi ser at det er du som... Nå slapper du helt av. Nå holder du kjeft. Hva liker du best av søndagsskolen? Og for det da? Det er en gang i uka. Bare må pisses. Og derfor liker du den best. Pisse. Ja, pisse. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra.